Heisan og hoppsan, og nok en gang velkommen til Rød Løper, og hva skal man si, mitt andre hjem. Det føles litt slik. Jonas får ikke lov til å være med i den sendingen her i dag, fordi jeg føler litt at jeg må straffe han. Og dere skal snart få se hvorfor. Det er det første klippet dere skal få se, men en liten bakhistorie er at Jonas er jo på hjemmekontor for 18 uker, kan man si det, på rad, og er ganske lei, og spesielt disse morgenmøtene vi har over Teams. Så han tenkte at det var gøy å skulle prøve å provosere oss andre ved å være en jævlig person. Og det funket jo det, selv om jeg skjønte litt at han tullet, det skinner om å si, og var litt sånn, er det noe gøy da? Men det endte om det blir ganske gøy, så ja, bare se hva han har stelt i stand. Ja, du måtte myte eller ta skjermen. Sorry. Etter over 2 måneder med hjemmekontor, så er jeg helt sikkert ikke alene om å være drittlei alt som har med videomøter å gjøre. Det er faktisk alltid noe som går galt. Så jeg har bestemt meg for å ta ut all min frustrasjon på dagens morgenmøte. Hvor hardt klarer jeg å provosere kollegene mine på en 15 snaue minutter? Jeg prøver. Jeg har fått brev som Hedda var inne på. Nei. Jeg måtte bare kaste meg med her da, jeg var jo sein, fant jeg ut. Da er du sensurert. Dette var for mye på morgenen. Nei! Jeg er jo for sein, jeg beklager det, men nå er vi i gang. Nå er trøya på alt som skal. Ikke stille, det ligger noen saker. Gjort det, og jeg har ganske troa på den Petter utlegger-saken. Jeg bommer litt på målgruppa vår, i hvert fall. Ja. Tommer ned fra Jonas. Nå blir det jo bare å begynne å se på litt andre program. Litt irriterende, Jonas. Så det er jo greit, men Kjøs sitt svar på at jeg kan egentlig ringe deg opp etterpå, men er det veldig viktig, eller? Andrew? Ja. Ja, du måtte myte eller klare. Ja, sorry. To sent. Klu er han. Ja, det er bra. Da er det bare å si takk til alle sammen. God bedring til noen, og så snakkes vi snart. Vi værende litt, fordi dette er morgenmøtet som skulle gå fullstendig til helvete. Fy faen. Du forstyrret faen meg hele tiden, liksom. Og når telefonen kom, da var det... Da svartna det litt. Der var hun en jævla drittsekk, selvfølgelig. Selvfølgelig er hun en jævla drittsekk. Da vi veldig nylig møtte Ex on the Beach-deltakerne Sandra og Christian, fortalte de oss om hvorfor de hadde bestemt seg for å bli kjærester. Hva var det som førte til at dere bestemte dere for at nå vil dere bli kjærester? Nei, jeg vet ikke. Man må jo gjennom en krangling for å få det bra til slutt. Er det ikke sånn der? Men her går det jagge fort i svingene, fordi i helgen kunne man følge en veldig offentlig ordkrig mellom de to reality-profilene på Instagram. Og nå kan de fortelle at det er slutt mellom dem, og ikke minst hvorfor. Grunnen til at det blir slutt mellom meg og Christian er rett og slett fordi han var utro mot meg, og det fant jeg ut at han har vært i 2 uker med flere personer. Sandra beskylder meg for å ha vært utro med flere personer de siste 2 ukene, og det har jeg da ikke vært. Fordi jeg føler egentlig at jeg har vært slutt ganske lenge. Noe Sandra ikke føler, men det er derfor det har vært en litt sånn dårlig kommunikasjon der. Men jeg har ikke vært utro med flere enn 2 personer, liksom. Jeg har valgt å gjøre det her offentlig, fordi når kjæresten din ghoster deg, ikke svarer, du har ringt han 100 ganger, han bare slutter å svare deg, fordi han selv vet at han har drept seg ut. Da tenkte jeg, ok, men fuck it, da skal alle få lov til å vite det her, og alle skal lov til å vite hvordan jævlig person du er, hvertfall når du ikke har noe respekt for meg. Følgelig, jeg burde tatt kontakt med Sandra tidligere, men måten hun gjorde det på synes jeg egentlig var utrolig dårlig. Hele verden trenger jo ikke få vite om det på den måten der, for da får hun bare fortelt sin historie. Sannsynligvis for at jeg og Sandra blir sammen igjen etter det her, er nok ganske utenkelig, tenker jeg da. Sjansen for at jeg kommer til å ta den tilbake er lik 0. There's no way back. Da er det klart, folkens. Jasmin og Carl er vinnerne av vårens Paradise Hotel. Men det stopper jo ikke helt der. Det er jo denne troskapstesten som kanskje er det mest spennende i en Paradise-finale. Og det som skjer i denne finalen, det har vel neppe skjedd før. Se. Vi har da en liten deal mellom oss to, hvordan vi skal liksom bli trygge på hverandre da. Hvis det er noe sånn, hvis vi blir utrygge når vi står og holder kula. Og det var egentlig bare å gjøre sånn her. Ut med tunga litt.
Og da visste vi da, når vi gjorde det, da vet vi at man er trygg. Så hvis Jasmin ikke hadde gjort det da, så vet jeg at hun hadde gjort det, så da kan jeg også være litt prepared. Vi holdt den helt gående fram til 500 000, og så gjorde hun det sist, og tenkte, ok, chill, da holder jeg den bare. Tre. Jeg vet hva jeg tenker, og det er at jeg slipper kula på 500. Det gjør jeg. Jeg skjønte ikke en dritt. Jeg skjønte ingenting. Altså, først tenkte jeg sånn, okay, nå er jeg blitt lurt. Liksom. Jasmin, du slapp kula med en gang. Yes. Det er forskjellige grunner til. Jeg er veldig spent på hva du har å si nå. Så du kan bare si det. Hele temaet i denne uka var kjærlighet eller penger. Og så hadde jeg litt lyst til å gjøre statement. Fordi Carl også var veldig, sånn, pratet mye om penger og hvor viktig penger er. Og det var sånn, nei, penger er ikke alt i livet. Jeg slapp på 500 000 kroner. Det er fordi alle som har stemt på oss i dag, dere skal få 25 000 kroner hver. Da er det igjen 250 000 kroner. Vi deler det. La oss si en av oss slapp på 200-300, så gikk resterende fordelt likt i juryen. Og da det var enkelte juryen jeg ikke syntes fortjente en eneste krone. Jeg synes også at de som faktisk stemte på oss burde få noe, og det er jo riktig det, liksom. Altså, jeg bare husker, altså, det ansiktsuttrykket til Carl, hvis ikke det blir en meme, så vet ikke jeg faktisk. Ja, det vet jeg. For det var det sykeste. Paradise Hotel er jo over for denne gang, men fortvil ikke, allerede i august er det ny sesong, og vi har den store gleden av å kunne vise dere de tre første deltakerne. Kos dere! Johannes Magnussen, 24 år, kommer fra Melbu. Student deltid, livsnyter hele tiden. Du kan kanskje ikke kalle det veldedighet, men kanskje en liten gave til norske folk at her er Johannes, og jeg tar hånd om sesongen her. Jeg er mye. Jeg heter Maria, og jeg er jævla Asker. Nå bor jeg på Løkka, lever livet, har stor personlighet, og det synes jeg alltid er bra. Jeg heter Simon, som du ser. Jeg er 22 år, fra Oslo. Vi har jo sett deg litt på TV før. Skal, 3 år siden, sesong 4. Du klarer det på en time. Men hvis du bommer, så er du mye slav i hele uke. Jeg gjør alt for en god historie, for å si det sånn. Det jeg har å by på inne på hotellet må være litt jonglering med ord. Da er jeg en liten ordsmed. Gratis reise til Mexico, alt dekka, muligheten til å vinne penger i tillegg. Hvem sier nei takk til det? Og hvor viktig var det å møte guttene? Jeg var tørst på gutter. Jeg var så tørst. Jeg har aldri vært så tørst i mitt liv. Kan hende at trusene glatt et par sekunder der. Hva tenkte du da du møtte jentene og sånne der inne? Det var nice. Det var veldig nice. Første øyekast. Oh, god damn. Jeg vil ikke si at jeg er så veldig opptatt av jentene der inne. Jenter, det er bra mennesker. De er pene, men jeg tenker kanskje prøve å stenge det litt ut av der inne. Føler at jeg stort sett får både i pose og sekk, og stort sett får det jeg ber om. Jeg vet ikke hvordan man sjekker opp. Jeg har aldri sjekket opp, dame. Vi har alltid sjekket opp. Men hva tenker du om å få liksom økt kjendisstatus etter Paradise Hotel? Det er jo bare bra for businessen. Det er jo mer penger i lommeboka det. Selvfølgelig hadde det vært ålreit å bli litt kjendis, da. Kjendis! Det har ikke gjort noe med en instafølger eller to. Det hadde jeg ikke takket nei til. Kjendis! Kjendis! Hva sa familie og venner og sånn da du sa du skulle være med på Paradise Hotel? Veldig få som vet om det, men folk har kommet til å bli sjokka. Jeg vet, gutt og bekke, at jeg er i Mexico. Liksom, du setter deg oppå over skrevs over gutten og bare «When I grow up, I wanna be famous, I wanna be a star, I wanna be in movies!» Jeg er veldig single, ja. Aldri vært mer single. Jeg er litt usikker på forrige gang jeg snakket med en jente. Ja, er du en guttager? Ja, ja, så klart. Gutta backer høyt, synes jeg. Det er en ting gutta kan få som ingen jente kan få, og det er guttastemning. Jeg tror sesongen vår kommer til å smelle herfra opp i universet. Her blir det en ny Paradise-standard. Det kokte fullstendig over i innboksen til Kristin Gjelsvik da samboeren Dennis delte en ganske vanlig video av henne på Instagram. Se på dette. Vente på isbilen. Så godt det står. Vente på isbil. Jeg skjønner jo veldig godt hvorfor det kom inn så vanvittig mange spørsmål på om jeg var gravid, for det så jo sånn ut. Jeg fikk jo nesten sjokk selv. Jeg begynte å lure på om jeg var det, uten å vite det. Har jeg vært gravid i 7 måneder uten å vite en drit? Altså, vet dere hva? Jeg har fått så mange meldinger. Neida, jeg er ikke gravid, det kan jo vi bare avkrefte, eller bekrefte alt dette som en eneste gang. No more kids! I hvert fall ikke akkurat nå. I helgen havnet nysingle Morten Botten i en jodelstorm etter at noen ved en tilfeldighet filmet en samtale han hadde på en fest.
Og nå svarer han på ryktene om han har fått seg en ny kjæreste, og ikke minst hva som skjedde den kvelden. Se her. På lørdag så kom jeg opp i en litt rar situasjon da. Er ikke noe sammen? Jeg har vært sammen før, men jeg vet ikke det var på da. Men etter 7. mai så har vi vært sammen. Reaksjonene i etterkant har vært ganske drastisk. Det har kommet masse spørsmål. Hvem er den nye dama til Morten? Så jeg ville egentlig bare forklare den situasjonen. For de som har sjekket Jodel i de siste timene, så har det jo stått litt av hvert om meg. Og ville egentlig bare gi dere en liten heads up, eller egentlig avkreft det som står der, for ting er tatt helt ut av kontekst. Det som ikke folk får se da, er det som blir sagt før. For jeg har en som har vært interessert, og guttene synes jo det her er kjempemorsomt, fordi at jeg er åpenbart ikke interessert tilbake da. Og så blir det jo sagt sånn, ja Morten, du har jo fått en ny kjæreste. Og så spiller jo jeg videre på den og sånn, ja selvfølgelig, vi har jo vært litt av og på, men etter nå 7. mai så har vi blitt sammen da. Så hele grunnen til at jeg hadde lyst å kommentere saken er jo egentlig bare for å få en oppklaring i ting da. Men også i respekt for Sofie, jeg har ikke fått med noen dame, jeg holder ikke på med noen, jeg er fortsatt single, og det har jeg tenkt å være i en lang stund fremover. Så den barn kan vi jo legge død. Yes, da tenker jeg vi sier tommel opp for uka som har vært, og forhåpentligvis tommel opp til uka som kommer. Det kan se ut som at dere snart får en liten smakebit på meg og Jonas ved siden av hverandre igjen, med avstand, vel å merke. Fordi kanskje han kommer tilbake til uka, så forhåpentligvis så er både jeg og Jonas her i neste uke. Til neste uke, så ses vi da. God helg!